Unnskyld. Hun har bedt om en tjeneste. Jeg bor der nede, og så har jeg noe som er litt tomt som jeg skulle flytte på. Nei, ingen problem. Jeg kommer bort etterpå, jeg. Du har ikke mulighet med om en gang. Du må være sterk som greier å flytte den der. Hvorfor tror du to temmelig vakre kvinner må gå til det skrittet og sette et tomt skap framfor ytterdøra? En mann, han vil inn. Hvorfor vil han inn, da? Fordi han er betatt av en eller begge. Har du vært der før? Hva er det du snakker om, klart? Jeg har ikke vært der før. Men du har det. Sånn er det å være naboen.